terror. Siden røykeloven trådte i kraft i 1989, har det vært forbudt å røyke offentlig. Våren 1993 vedtok regjeringen et totalt forbud mot røyking, også privat. Overtredelse medførte lovens strengeste straff, fengsel i 20 år, på lik linje med drap. Har de kraven på? Nei, men jeg har kraven av. En. Blir håndhevet av det fryktede røykepolitiet Sigarettservice, som har sitt hovedkvarter på Victoria Balkong, veranda, Victoria Terrasse. I denne forhatte bygningen blir dom avsagt uten rettegang. Tyve års fengsel, uten filter. Hør han bort. Nei. Neste! Landet var splittet. Bror sto mot bror. Familier gikk i oppløsning. Ingen kunne stole på hverandre. En prins Mill for mindre enn 20 minutter siden. Nei. Hør bort! Nei, det kan ikke gjøre det! I tre uker har denne mannen sittet på enecelle uten røyk. Flere ganger i døgnet blir han forhørt på det grusomste av Sigarettservice i det beryktede røykerommet i kjelleren under Victoria Balkong, veranda, Victoria Terrasse. For tiende gang. Hvem sitter i ledelsen til den hemmelige røykefronten? Jeg vet ikke. Du lyver! Hit nikotinrakk! Har du hørt om Longfellow og Blue Master? Nei, jeg tenkte meg det. Nei. Hvor ligger det hemmelige hovedkvarteret til røykefronten? Hvor ligger hovedkvarteret, sier jeg? Jeg orker ikke mer.
Jeg holder til en hytte i Nordmarka, 400 meter nordøst for Blankvannsbråten. Ja, mer. Og lederne? Lederne går inn i kodenavnet. Blue Master og Longfellow. Blue Master, Longfellow, Paul sprakk i natt! Paul? Paul Moll! Vi gjør ikke sånn som det er bare tre uten av sprakken opp! Pokke, det er gattelig det hele bedriften. Det er ikke betydelig bare. Fremskylder selv sprengningen. Ja, det betyr det. Ja, det betyr ikke bare det. Dette var røykefronten i Norge. De såkalte gutta i røyken, som organiserte den aktive motstanden mot røykeforbud i landet. Å, faen! Slippe fra London! Kom igjen, Torbjørn! Hvor mange ganger har jeg sagt at du skal bruke kodenavnet Alf? Ja, men du har vel ikke kodenavnet Alf, har du det? Den fugen er ikke mulig å sitte fast. Vent, gutter! Jeg kommer til en ny melding. En støtteerklæring fra Frankrike. Stå på, gutter! Røyk dem ut! Hilsen, general Charles de Gaulle Noise! Fantastisk! Kom igjen, Torbjørn! Kom igjen! Ja, kom igjen. Oi, nå får du smake inn. Ja, det er fint. Ja, du sa jo det. Hva i all verden er det du gjør, Alf? Hva? Hva faen er det de tenker på der borte i London sender oss mentolsigaretter? Dette blir vegge og vegge. Men til tross for at landet var stumpet under jernhelen, vokste motstanden i befolkningen. Og for å vite hvem som var venn, spilte symbolbruken en vesentlig rolle. Oppfinnsomheten i befolkningen var stor. Folk røkte det de hadde for hånd. Men det gjaldt alltid å være på vakt. Smaken kunne nok være så ymse, men følelsen var det. Noen klarte også å smugle inn illegal utenlandsk litteratur. Det er helt unaturlig størrelse. Å nei! Se på det filtret! Det er et utenfiltret. Men likevel, man kunne aldri føle seg trygg. Når man minst ventet det, kunne sigarettservice slå til med razzia. Kanskje gjorde den største innsatsen var røykelosene.
Ok, nå ligger det rett bortom her. 450 meter rundt om haugen. Da får vi være forsiktig, og så får jeg ha lykke til. Med fare for eget og andres liv loset de 100 000 av gode nordmenn over til vårt naboland. For hva skulle vel vi nordmenn gjort uten svenske røyken? Sykulven? Sykvargen? Sykvargen, ja. Hvor stansen ligger den staden der? Vi skal nødvendig åka i hans. Nei, stansen! Oi, stansen! Fyre, kom nå, alle nordmenn! Skal vi ha sikkerheten? Alle tider skal det være. 50 kartonger! Rullings! Rullings, akta er organisatoren i rekordet. Kan det være 200 mer filter? Ja, det er det. Akta er som ikke bretter sigaretten. 200 kroner, 400 kroner. Og motstanden vokste. Og en av de viktigste oppgavene røykefronten hadde, var sabotasjeaksjoner. Den mest kjente av disse var sprengningen av en røykvarskefabrikk på Rjukan. Kampen fortsetter. Fra Lindesnes i nord til Bærevåg i sør reiser motstanden seg. Og hvem vet om ikke den dag snart vil komme at norske menn og kvinner rister av seg åket. Slik at norsk ungdom atter en gang skal få oppleve et fritt og røykfylt fedreland.